Svein Stølen, hva tenker du er det viktigste av funnene som er presentert fra SHoT-undersøkelsen i dag? Nei, det er jo alvorlige tall. Så vi må jobbe med læringsmiljø, vi må jobbe med fadderuker, vi må jobbe med hvordan vi samhandler med studentene. Samtidig så trenger vi mer data, så vi vet om dette er generelt for samfunnet eller om det er spesielt for studentgruppen. Men vi må jobbe. Og så tenker jeg at dette er et kjempeargument for at vi ikke må gå mot det rent digitale universitetet. En ny finansieringsmodell for sektoren må ikke premiere det enkle og billige som et slags Netflix-universitet er. Ekstremt viktig å ha en sterk campus. Folk lærer, studentene lærer, i seg imellom og med våre akademikere, og det er ekstremt viktig. Hvilken konsekvens tenker du dette har for dere, eller for institusjonene? Nei, jeg tenker at vi må jobbe videre med det vi har jobbet med egentlig hele sektoren lenge, nemlig læringsmiljøet som må styrkes. Og så tror jeg at vi trenger dataene, sånn at vi ser hvor vårt ansvar ligger og hva som ligger i hele samfunnet, for det er jo en del samfunnsutfordringer som ligger tidligere enn universitetet, så vi må vite hva som er, hva skal vi si, gode tall her. Men det er en bekymring, og så, som sagt, så må vi bare ha en større oversikt. Uansett så er det jo et så utrolig viktig arbeid som vi må gjøre uavhengig av om det er 41% eller 38% og så videre. I hvilken grad kom tallet overraskende for det som rektor? Nei, jeg tenker igjen at altså, akkurat størrelsen er vanskelig å forholde seg til, for hva er få venner? Men det er store tall, og når studenter rapporterer få venner, så er det en problemstilling. Og derfor så er det viktigste er å jobbe videre, overrasket eller ikke. Dette er ting som vi har vært opptatt av, for vi vet det er en utfordring. Hva synes du om dagens presentasjon og debatt? Nei, den var vel bra denne her. Dette er et viktig tema. Og så igjen så er kunnskapsgrunnlaget det jeg kanskje savnet, kunne vært enda litt bedre, men det er en utrolig viktig debatt.